så plutter han litt ramme. 1,3,8 liter av 6'er, bygd selvfølgelig av ES-motor. Er bremsa til 1150 hestekrefter uten lysgass. Og så har den sånne 350 hester som anlegger tillegg, men det bruker den bare ut fra linja for å bygge turbotrykk. 9,41 kjørte den i fjor altså. Jeg tror ikke han kommer til å kneppe på om alt han tar med en gang. Kanskje ikke. Nå altså da med Powerglide. Og bytta ut TV400-kassa med lettere Powerglide-kasse. Bytta ut originale delte bakstillinga med Ford 9-tommer. Har spart nesten 200 kilo, over 200 kilo. Og har 100 hester mer enn det før. Og han kjører med avslag 9-12 og 222 km/t, men det er Norges raskeste gatebil, Vidar Strand. Holy mackerel! Han hadde altså 195 med avslag, mine damer og herrer. Den bilen går 270 over mål, og han har altså slått av realt oppe mål. Han hadde 195 halvveis. På 5,8 sekunder! Så drosen han stakk! Er godt av på han!